Ja, men bra valg av ny wobbler også. Ja, det er ikke bort. Ima kan du bare dra hjem. En gang vi bytter fra Ima, så kan vi bytte det. Ja, vi får se om det er riktig først da. Ja, det kjennes veldig ikke at jeg fikk opp innbilde av mine, men... Det kjennes ikke makrell ut. Det kjennes ikke makrell ut. Det kan, i sted så fikk jeg en... Jeg hadde bitt oss. Ja, der. Oi, der oppe langt ute. Fy faen, det er mye lyd ute. Bra. Det var... Makrellen beit på nederste trebær, og så gikk wobbleren sånn, begge trippelkrokene. Ja. Nå er det nesten som å dra den inn sidelengs, ikke sant? Ja, ja, det er wobbleren. Så da trodde jeg liksom, nå er det en rekke eller et eller annet, men så var det bare makrellen. Det er veldig kjipt for oss som bare lugger opp en egen endrek nå, da. Det er litt kjipt. Jeg har fått det over spesmikravet, det er da. Ja, da er det, altså. Skal vi se, nå er det 6 år til neste. Det er 6 år til neste gang den kommer igjen, så... Ja, det er ikke kødd i gang, det tipper jeg, det kan gå opp denne her. Det var jo 2009-2010, så var det siste, siste gang vi hadde noe særlig fangstranden. Så det er absolutt verdt å få med seg. Og da er det jo tydelig, ja, det er sånn. Det er grønne ting som er litt stor. Greit, det er greit ting. Nei, helt nysgert. Jeg vil ikke kjøre på her, eller, fordi jeg synes bare det er gode på hvordan. Nå kan han egentlig stoppe mot det. Jeg vil at det skal gå. Nei, det er samme for meg. Det har ikke noe å si. Jeg vet ikke hva som er best, jeg. Det beste er selvfølgelig å kjøre noe annet, tenker jeg. Ja, du er så nervøs. Jeg er så nervøs for at den våpen er god. Slutt ro, da. Det er ikke så langt ro, da. Nei, det er jo land på begge sider. Vi treffer land hvis vi driver. Ja, det er på et eller annet vis. Nei. Det er bare noen gilder, ja. Det er noe sånt ut. Ta den vekk fra motoren. Skal du over? Skal du over? Skal jeg over? Nei, jeg kan over. Åh! Hva er det for noe? Det så nesten som å kjøre, det. Det så ut som noe annet enn filamin. Ja, det så ikke. Det så ut som en svær kjøre for meg. Ja. Stopp motoren, da. Det så ut som noe annet enn filamin, da. Jeg er klar med hoven. Åh, jævlig! Nå må jeg reise meg opp, se. Ikke hold før... Ikke hold før den er sliten? Nei, før man er sliten. På at det er en pyramide. Det er kanskje nesten lettere å ta den i... Det er sånn 5 kilos laks. Nei, kutt snøret. Kutt snøret, kutt snøret, kutt snøret. Det er veldig kjipt hvis jeg ikke får en pyramide nå. Kjipt hvis det er en laks eller noe sånt. Ja, det er ikke pyramide. Nei, jeg tror ikke ærlig. Å, for man var ikke liten heller. Det er en laks, da. Jeg har aldri fått en laks før. Den går ikke i hoven, da. Ja, vi tailer den. Det er ikke noe problem. Det er faktisk en bra laks. Kødder du? Jeg har ikke fått noe. Det er laks. Å, fy fader. Jeg har prøvd å taile den. Ja, hva kan man si? Bare halv av drømt. Trykker den... Hvis jeg ikke mister den her nå, så lever jeg. Det er jo sinnssykt, da. Det er middag, det er, ikke det? Det er bra middag. Å, fy fader! Det er en regnbøy, du! Nei, jeg tror det er en bra laks, da. Helt strøkket. Kødder du, eller? Fy faen. Å, den sitter ikke noe. Den sitter greit, den her. Ja, vi venter litt, da. Se, venter til den. Fy faen, i helvete! Kødder du, eller? Nei, jævlig fett. Det er faktisk litt fett. Ikke laks, liksom. Den er kanskje over 5 der. Tror du det? Oi. Jeg vil helst ikke ha han innenfor toppsjonen. Nei, jeg tror den er... Den er sittig, altså. Ja, gidder du å ta den... Der da! Å fy! Jævlig! Å, for faen. Filmer du? Jeg filmer. Det er et spørsmål om batteriet, da.
Ja, det. Han er på fortsatt, da. Han fikk med seg det der. Ja, jeg tenkte på at batteriet går tomt, ja. Ja, men altså, han fikk med seg at det spreller, liksom. Ja. Det var gøy. Det er helt rått. Det er faktisk helt sjukt. Oi, kjenner du. Oh. Ja, ja. Jeg tror ikke det hjelper meg, jeg tror ikke det hjelper meg, jeg tror ikke det hjelper meg, jeg tror ikke det hjelper meg. Bare la brønnen sånn slitt seg ut. Fy faen, det er helt sjukt det der. Det der er faen meg svært, ass. Det er sånn typisk, man får noen minst venter da. Ja. Ta med den hjem, ikke? Ja, det blir middag, det. Men, ja, det er fortsatt god. Har du slagsbrems? Eller slagsbrems? Da er det på siden. Det er bare å ta bilder, altså. Ja, du kan ta bilder av den. Ja, ja. Nei. Ta en sjekk, da. Ja, da. Ja, det er den. Det er sånn som båtfisker, tar ikke bilder. Nei. Det er mye vann i båtblusen, da. Ja, den er velta. Ok, greit. Fant ut. Ja, ja. Det er kult at du kan ta sånne her også. For laks på bølgen av hvitfisken? Ja, ja. Det er ikke klart, tror jeg. Nei, jeg bare venter ut. Er det noen som tør å tippe estimat? Nei, jeg tør ikke å tippe før den er i båten, tror jeg. Det er jo helt... Den er jo 5 pluss, hvertfall. Det er ikke sjørøtt, det er laks. Det er laks. Det må være laks. Ja, det er sånn. Ja, ja. Fighter litt bedre enn gresskarpe, liksom. Da blir det jo større. Mye større. Ja, det er laks. Det er en større laks. Skal du ta den, Evert? Ja, det er litt det som er nærmest, da. Det er liksom det å tørre å ta den, da. Ja, nå må du gøtte seg, Evert. Bare ta den i halen. Helvete! Det er sånn vi har valgt det. Det er ganske greit, likevel. Nei, han er liksom... Det er nesten den der, jeg. Det du skal, men det er jo helt greit. Ja, bra du. Det var ikke så lett å få taken heller, det var liksom... Nei, det er jo bare å ta sin tid på en måte. Det er ikke noe pyramide, liksom. Jeg tror du må ta mot to hender, jeg må ikke ta løftene i halv. Ja. Skal jeg prøve å sette meg på andre siden, sånn at det er mulig å få noe likvekt som det er? Hva har han fått, egentlig? Ja, det er fortsatt sterkt. Fy ta over, eller? Nei, det... Det er det som er med laksen, da. Den gir seg. Laksen, da. Bitch. Den sitter... Ja! Woo! Bra guiding. Fy fader, ass. Jævlig. Å, fy faen, det var svart. Nå er jeg bare... Den satt bra. Å, faen. Å, jævlig. Laks. Sier du det? Bra laks. Bra laks.